Hallo alle folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode med Horizon Zero Dawn. Vi skal selvfølgelig fortsette en annen plass som vi var kommet. Jeg ble enige om at vi skulle ta oss og gjøre litt oppdrag nedi her. Her har vi noe spennende forresten. Helljakten har vi. Da må vi skal begynne på den. Vi har litt sånne små missions, så jeg tenker jeg skal ta oss og gjøre de før vi går videre oppover her. Jeg vet ikke om det er små missions, det kan hende de store, men de er i hvert fall ikke inne i de to main missionene som en må gjøre. Så vi skal ta oss og gjøre det. Jeg tror også vi skal ta oss og gå inn på oppdrag. Ok. Æren der. Åja, det ligger under det var voldsomt. Det er en æren ved helligjakt nivå 20. Nei, nivå 10. Banditter. Ja. Det synes jeg det er flere kategorier på det enn jeg trodde her. Skal være helt ærlig. Så vi har ingen... Vi har faktisk ingen side mission her. Men greit, vi kan ta oss og gjøre det her og se hva det er for noe. Det her er altså et jaktoppdrag. Jeg skal ta og markere den nå, og skal vi se hvor enkelt den er å egentlig gjøre. Nå er det natt. Ja da. Og da tenker jeg at det er perfekt, perfekt å gå på jakt. Så vi tar oss og tester ut det. Vi har et bål der. Så vi skal finne, samle 4 villsvinskinn, og vi skal finne Tamisring. Det var han av duden vi snakket med, jeg husker ikke hva han het engang. Egentlig en som bryr meg virkelig ikke om ringen hans, men siden vi er noe så snill, så skal vi heller finne han. Eller vi skal prøve å finne han. Så vi begynner med det her. Jeg er litt spent på hvor mye XP vi faktisk får for å gjøre de her oppdraget her. Så tenker jeg også at jeg skulle prøve å samle en del ting samtidig. Se. Synes vi kan hoppe ned her. Kan du please hoppe? Oh yeah. Det sto helt sikkert hvor mye XP vi fikk på dem, men det fikk ikke med meg, så vi later som at vi ikke vet det. Er det et vildsvin? Ok, det er tydeligvis ikke vildsvin. Vi skal prøve å ikke få med oss alt for mye her nå. Det her er sånne beitere. Så vi kan gjemme oss inn i her. Ja, det vil jeg på, men det kan vi ikke. Kom da! Kom, sen! Skal vi se, nå kommer han. Skal vi se hva vi kan gjøre med han. Vi kan bare ta ned. For at vi har ikke det utstyret som skal til. For å... temme han, rett og slett. Kom da. Ja, jeg vet du blir sint. Vi tok kompisen din. I'm so sorry. Ok, vi... Åja, de springer de. Eller vil si den springer. Haha, det er klart ikke du lurer meg. Men du fikk nesten tatt... Shit, altså. Hissige karer det her. Ok, de må tydeligvis ikke dø. De må tydeligvis ikke dø. Ok. Vi fikk for mye ressurser da. Shit, de der glemte jeg å selge. Det var det jeg skulle gjøre nede i byen sist. Da må vi heal oss opp litt her. Ok, vi fortsetter. Vi hadde kanskje ikke trengt å ta det ut i det, men nå gjorde vi det likevel. Skal vi se, det er ikke langt igjen her nå. Kan ta og være klar med den. Vi har ikke mye piler på den heller, vi kan ta oss og lage de opp. Så sparer vi litt plass. Sånn. Her. Tror jeg det er vi skal finne de forskjellige tingene. Vi kan ta oss og save på den der. Nå blir det faktisk dag. Det passet kanskje, var kanskje like greit. Det var kanskje like greit. Ok.
Så spørsmålet om vi må ta fire vildsvin, eller om vi får skinn for flere. Det en rev, det skal vi ikke ha. Håper vi viktig 80. Gikk vi feil veien da? Men det viser jo der. Ok, jeg ble forvirret. Å ja. Det er inne i de områdene her, selvfølgelig. Ja, men da er det greit. Da har vi fugl, den stakk. Det skal sikkert ikke bli enkelt å finne de vildsvinene. Det skal sikkert ikke bli så enkelt, skal vi se. Let's go down. Så hva har vi der? Er det et vildsvin? Nei. Kommer sikkert til å bruke noen timer på det her. Det var en kanin eller et eller annet. Det er et vildsvin. Sånn, må du bare være snill. Haha, vi fikk deg. Ok, hvor mye får vi? Ok, vi får faktisk to for en. Tilbud. Det er sweet. Det har vi en til. Vi må være stille. Lurer på om det går an å one-shot den. Jeg skal prøve. Det gikk ikke. Håper det er to på denne også. Nei. Da var det selvfølgelig en. Skal vi se. Hva var det han sa om denne ringen? Han sa et eller annet teit. Eller han mistet en av denne. Jeg er faktisk veldig, veldig usikker. Ok, vi trenger ett vildsvin til. Det er det vi trenger. Shit. Ganske fint her. Det er ganske fint her, egentlig. Hør. Jeg tror jeg hørte et vildsvin. Ja, det er et vildsvin her. Eller er det de dyre der borte? Nå kommer den bort her. Der har vi en rev. Oi. Da tror jeg er sånn sagetann. Den skal vi ikke få på oss, for de er helt umulig å drepe. Så lenge vi holder oss nede her, skal det være. Ja, sagetann territory. Jeg har helst ikke lyst å gjøre det, altså. Det var en fugl. Nå var det altså... Jeg synes det så greit. Det var ikke et vildsvin. Springer. Jeg tror vi skal ta oss og prøve motsatt retning, jeg. Jeg tror vi skal ta og prøve å gå tilbake. Oh, useful. Useful. Skal vi ta den fuglen om mens vi er i gang? Stør om med deg. Det er for deg flink å skyte på. På dyr. Det er verre om jeg skal skyte på de andre. Ok, vildsvin. Jeg trenger ett vildsvin. Haha, vi fant deg. Kom her med deg. Jeg er lei meg. Men det måtte skje sånn. Ok, da har vi ringen igjen. Nå ser vi at den her ser ut som den er opp til... Hør. Jeg har ikke lyst til å bli drept av den, og så må jeg respawn og begynne på nytt. Ok. Jeg går ut for at jeg ringer ned den veien her, da. Det bør være riktig. Skal vi ta den her. Nå er selvfølgelig de respawn her. Var det den stein her han snakket om, kanskje? At det var her han hadde mistet den? Undersøk området. Jipp. Jeg skal se om vi klarer å snikke oss inn på deg.
Sånn. Snill maskin. Det funker. Det har jeg faktisk ikke testet for heller. Vi lærer litt nytt hele tiden her. Ok, vi fant noen spor her, tydeligvis. Går den inn her? Nå blir jeg bare mer forvirret her. Hvor skal vi? Something caught in its throat. Let's see here. That would be Tame's ring. What? Åja, vi fant ringen. Lull. Ringen lå inne i grisen. Wow. Du kompis. Nei. Ikke noe bråk. Jævlig, det skriker så kommer hele flokken etter oss. Ok, vi skal ta oss og sjekke nå. Nå har vi fått gjort ett mission. Vi har også flere bort her. Skal vi gjøre flere samtidig? De er litt nærmere her. Snakk med Nil Bandittleiren. Gå tilbake. Vi er også helt oppe her nå hvis han drar til de døde ekkoene. Banditter. Bandittleiren bor 7. Den kan vi faktisk ta over. Jeg tenker vi kan gå bort der, jeg. Det er ikke så langt. Good for an old remedy. Det hadde kanskje vært en idé å få tak i en sånn springer. Så føles det bare god hele tiden. De der kan vi ikke temme det, det er så dumt. Det hadde blitt 10 ganger enklere. Ok. Men vi gjør det. Da kan vi gjøre litt forskjellig her nå. Vi har gjort flere igjen. Stå i ro. Var ikke det perfekt? Det er sikkert ikke den beste veien vi velger her nå. Ok, det er noe her oppe. Åja, du tok en sånn, ikke? Er det han vi skal snakke med? Ok. Hva i all verden? Skreit han så langt? Ok, han stakk. Shit, det kvapp altså. Ok. I'm glad you came. You're glad. Why? Call it a shared interest. And call me Nil. Nil. Look there, those old rocks. A bandit clan squats under them. Disturb the rocks and they'll come wriggling out. Worms that they are. Bandits. Why have they come here? The Nora are in trouble. Rumors spread like blood. With no braves to guard the border, killers hungry for sport slip right through. My partner and I shadowed these scum for days. Good tracker, but he went on ahead without me. We talked about this kind of behavior. Still, I understand. Leave it too long, your fingers itch for the bowstring. Say, how about you and I work together? Kill them all. Okay. All right. Someone has to stop them from hurting others. And we will. We'll stop them from doing anything. Save screaming a while. Go ahead and take the lead. I look forward to seeing what you're capable of. Okay, så det her en piratleir, rett og slett. En plunderer. Plundrer, eller?
Let them sound it and more will come running. It's a gift. Alarm. And if you're the heroic kind who needs a little extra, there's the captives. Okay. Kult. Men hvordan kan vi få slått ut alarmen I den campen her? Det mulighet å komme seg inn uten å bli oppdaget? Det typisk når jeg skal inn I sånne camper at det blir oppdaget uansett, så kanskje vi bare skal gå. Ok. Skal se. Jeg har litt lyst å... Banditleir. Ok, så det ligger en egen aktivitet på det. Vi tar så og marker den. Vi ser. Ok, så lenge ikke de får trykt på den, så går det sikkert fint. Nå kommer det en der. Nei, det du nok ikke sikker på, nei. Men du skal snart få vite det. Kom da. Kom, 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 my friends. Oi. Han knuste han. Flink maskin. Jeg vet om det sånn at de faktisk bare tror at det Jeg tror jeg skal bare springe inn nå, så ikke de tar alarmen. Kan vi ødelegge han? Tror han ødelagt. Jeg forstod ikke hvordan alarmen deres fungerte da, men det jo greit nok. Oh shit. Oi, det sånn lærboll her. Vi kan sikkert ta over campen. Vi kan sikkert ta over hele greiene vi. Herregud, hvor mange det var da. Fight back, ja. Det kan du si flere ganger. Se om vi har en av du... Ja, det så ikke sånn ut. Ja, de har ganske bra loot da. Liv og greier. Oi. Wow. Shit, hvor mye de har stjålet da. Shit, det der får vi sikkert mye cash for. Pakker fikk vi. Med loot. Oi. Nå kommer sikkert til å dø her, det som kommer til å skje. Ok, da har vi den. Det flere her? Jeg ser ikke det på mappet. Der har vi han. Og her har vi han. Nei, det dyr. Det Åja. Det maskinen min, det. Maskinen min. Ok, lærer bare deaktivt. Rydd bandittlæren først. Ok. Da må vi bare rett og slett ta ut Absolutt alle her. Vi har en her.
Og så, han er duden som er med meg, han gjør jo absolutt ingenting. Men det er greit nok. Han har stått i ro hele tiden. Oi, gjør han noe? Yeah, jeg tror vi klarte det. Jeg tror vi klarte det. Yay. Seeker, may I speak with you? Ok, kul. Så nå fikk vi den plassen her, og i tillegg så fikk vi rett og slett vendorer og sånt her inne. Det er jo genialt. Men jeg tipper det er sykt verdt å ta en sånn plass. Vi fikk jo ekstremt mye lut. Would you lower yourself to speak with me? Nei. Nei, det vil vi ikke. Jeg vil aktivere det bålet her nå. Oh. Ok, nice. Nå har vi på en måte en utkikkspost her også, som vi kan spawne på. Eller fast travel til. Ok, ekstremt bra. Ekstremt bra. Jeg må bare ha med meg absolutt alt som er her. Skal vi se. Hvor ble du? Åja, vi skal snakke. May I speak with you? Nei. Du får ikke lov til det. Hvorfor han stod bort til den her og gjemt seg da? Kunne han vært ventet her inne? Nei gud, for en tulling. Ah, han er opp igjen her, han. Han var feig, han stakk av. Feels good, doesn't it? Hold it inside you one last breath. Then let it out. Ugh. I didn't find your partner. They killed him. I hardly feel surprised. He was already getting cocky when we carved through the last bandit camp. I thought he and I were agreed. Only enjoy the killing as much as the challenge. No great loss. Nothing in the wilds I can't handle, just me and the voice of our teeth here. Your bow has a name? Yours doesn't? I'm afraid so. But we live in a world of ruins, and bandits are drawn to them like infection to a wound. You wouldn't let that infection set in, would you? I'm sure we'll meet again. Maybe. If it can't be helped. If we pass each other by, we'll know it by our work. Okay. Da har vi fått gjort den. Oi. Noe vi ikke har lutet. Dronehopp. Ok, den er faktisk epic, som vi kaller det. Den er sikkert sykt mye verdt. Vil jeg tro. Ok, men da har vi faktisk fått gjort ganske mye her. Vi har tatt en hel bandittleir, vi har åpnet den, så det ser veldig bra ut. Vi har en ting til her nede. Jaktmarkene i Nordafolkets land, dra til Nordafolkets jaktmarker. Det var vel en dude som var savnet der, som jeg husker. Vi har også undersøkt Drals historie. Nordafolket hensatt til røde ekkoene. Yes, så det er jo videre på min mission. Ok, det tenker vi gjør nå. Vi kan dra tilbake igjen til byen her. Skal vi se lærbål. Og den er jo her. Skal vi se. Vi skal jo levere inn det questet som vi hadde. Skal vi se, hvor mange reisepakker har vi? Vi har bare to igjen. Men vi bruker den, og så stikker vi tilbake til byen her, og så får vi levert det missionet. Men nå begynner vi å komme oss litt med ressurser, vi begynner å få ganske mye. Så jeg tror det var en god idé å begynne å gjøre litt på de her. Rett og slett. Så lærer vi mye nytt også. Ok, lærbål. Vi skal se. Det vi skal gjøre, trykte jeg faktisk på feil plass, feil bål nå. Det kan se sånn ut. Uansett, vi skal gå på oppdrag. Der er main mission. Vi har to der, side, hele jakten. Så, vi skal levere inn den. Og det er det jeg faktisk klarte å...
gjorde helt feil. Ja, for det skal vi levere her. Jeg bruker en reisepakke til. For jeg vet at vi har noen ressurser til å lage flere. Det skal jeg ta oss og gjøre til neste episode. Vi skal rett og slett lage flere sånne reisepakker. Så vi tar bare fast travel der. Og så skal vi snakke med han, og så skal vi rett og slett fortsette i neste episode. Så har vi han. Nå har vi ringen din her. Nå må du bli glad. Welcome back. Jo, takk. Jo, takk. I brought you boarskins and your lucky ring, Tame. All mother be praised. Se hvor glad han ble. And you, of course. Of course. Where did you find it? Halfway down a boar's gullet. Not so lucky for the boar. I think I'll wear it around my neck from now on. Ja, gjør det. Ok, hva fikk vi? Ingenting. Du skaffet deg en generøs belønning. Ok, vi fikk en boks. 1670 XP og en boks med loot. Nice. Ok, utrolig kult, utrolig kult. Jeg synes det er gøy å gjøre de her små missionene. Og vi kommer til å tjene sinnssykt på det. Når vi skal videre. Men ja, jeg tror vi rett og slett tar oss og avslutter her. Og så fortsetter vi å gjøre oppdrag og hjelpe folk i neste episode. Så jeg vil egentlig bare si tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Legg gjerne en kommentar eller noe hvis det er noe du lurer på. Med det så sier jeg ha det bra.